Hallo og velkommen til nok en ny video på vår kanal. Dette blir en av våre faste videoer faktisk. Jeg tror det blir nummer 3 på matnyheter og godtenyheter. Men i dag skal vi kun holde oss til nyheter generelt. Og vi skal starte med å slenge denne i ovnen. Den er sykt spent på. Og pizzasnurrer. Ta grandiosa. Så hvis vi har en fast mann som steker alt som skal stekes, så hvis Roger kan ta hive det i ovnen. Roger. Ja, takk. Det tar 10-15 minutter, ikke sant? Ja. Og så skal Andrea komme og joine med, og så skal vi begynne å teste litt allerede nå, mens pizzaen er i ovnen. Kom! Yes! Hallo, Andrea! Hei! Fikk jeg lov å være med? Ja, faktisk. Gud, så koselig! Under tvil. Ok, jeg tenker vi bare kjører på. Kan jeg velge det første? Vi har mye å teste, du kan få velge det første. Det blir sandwich bite! Det er jeg sett på. Ja. Fordi jeg har sett at flere på Instagram har reklamert for disse sandwich bites, og jeg elsker sandwich. Ikke spis meg engang. Men jeg trodde de lå i frysedisken da. Sandwich is er en av mine favoritt is. Så de ligger ikke i frysedisken? Nei, de ligger mer godteri. Det smaker litt sandwich. Jo. Nei. Blanding av det og brownies? Nei. Æsj. Så skal det godt det. Det smaker som proteinbær liksom. Det smaker sånn, jo, det smaker sånn, når du skal liksom ha en sånn, jo, det smaker proteinbær, det smaker litt sånn nutrilett. Litt kakedeig-aktig, jo. Litt sånn kakedeig. Og kakedeig-konsistensen. Yes. Fy faen. Ok, vi skal gi terningkast. Skal jeg begynne? Ja. Jeg hadde så høye forventninger, så ble jeg litt skuffet, så da blir det jo 3. Det er en veps på hverandre. Ja. Skal vi se. Jeg synes det var helt grusomt. Jeg gir det 1. Ja. Da velger jeg neste. Ja. Da tar vi Laban segment ut på tur. Altid sur. Oi, gøy! Er det sure segment? Ja. Det er gøy. 1, 2, 3. Det er litt sånn, men det skal jo være sånn. Det er klart litt for surt, men... Det blir litt svett på nesa. Ja. Mm. Jeg synes jeg likte designet på den her. Jeg synes den var gøy. Det lagde masse sur design. Ja. Så smaker det litt segmen. Litt surt, litt... Ja, det var en bra nyhet. Nei, jeg er klar for å kaste terning. Ja, skal jeg kaste først denne gangen? Ja. Jeg tar en... Jeg tar en 5 av det. Jeg må! Jeg vurderte 4, men nei, det er 5. Vet du hva? Den her var skikkelig god. Ja. Veldig gøy. Prøv den. Lykke. Prøv den. Mm. Da tenker jeg at vi skal smake på skyr. Som dere vet så er jeg veldig glad i skyr. Og denne smaker eple og kanel. Det smaker veldig lite. Det smaker lite, men det smaker godt. Ja, men det er en god skyr. Det kan godt være jeg kjøper den, men jeg synes smaken var litt svak med tanke på at det skal smake eple og kanel. Han var litt tann, så jeg... Ja, skal vi kaste terning? Ja, du kan begynne da. Det blir dessverre en 3. Nei, jeg skal gi det samme. Ja, men den er veldig midt på 3. Det er liksom ja. Helt grei, men det er ikke noen veldig sterk smak. Det er ikke... Ja. Så det er faktisk den dårligste skyren vi har prøvd. Ja, men det er ikke fordi den var vond. Men den var god. Det var bare fordi den ikke stod til forventningene, og den smakte ikke så mye. Litt for tann. Ja. Da smaker du... Velger du neste? Da velger jeg neste. Da velger jeg... Jeg tror vi drøyer pålegg og sånn til slutt. Gjør vi det? Ja. Ok. For jeg har sett litt på den her. Mmm. Melksjokolade med pepperkake. Jeg er veldig skeptisk. Mmm. Åja. Det smaker pepperkake. Se. Det er det man skal gi når det står at det skal smake noe, så det smaker. Begrenset oppe. Åja. Denne kommer jeg til å kjøpe jula. Dette blir en klassiker. Den var dritgod. Dette var noe nytt. Dette må det ha vært jul. Og pepperkaken var skikkelig god. Det er en deilig kombinasjon. Mhm. Jeg skal gi terning først. Du. Det er 6. Det er terningkast 6. Faktisk. Vet du hva? Jeg var på 5, men det er jo... Det er kjempegodt. Det er noe helt nytt. Ja, det er genialt. Enkelt og genialt. Jeg vil ha en bit til. Vet du hva? Det her
sånn lager man julenyheter. Ja, dette, det blir veldig gøy. Ja, du får så julefølelse. Steike. Jeg prøver med saft, ja. Ja, da tar vi saft. Tid på saft. Zero. Green apple and passion fruit. Ja. Og den kjente jeg lukta veldig jævlig. Duka fulle glass. Yes. Ja, det var... Det smaker mye fin. Ja, kanskje det min om. Litt mye fin, ikke så sterk. Men altså, er du glad i eple, så kjør på. Skal jeg gi først? Ja. Fire. Det god. Åh, det var det jeg skulle gi. Ja, men det litt samkjørt da. Ja, vi har veldig samkjørt i dag. Men det fint, for ja. Kan jeg ha den og bli kvitt på den? Den kommer vi til å drikke opp. Ja. Da får du velge noe. Ja. Da begynner jeg å bli sulten og litt lei av godteri, så vi går til pizzasnurr. Vegetar pizzasnurr! Den jeg spent på. Ja. Skal jeg begynne? Ja. Spis meg i midten. Oi. Den knasser. Den var litt tørr. Ja. Jeg synes du kunne ha litt mer fyll utover. Du må ikke spise den. For ytterslaget blir bare... Deg. Ja. Ternekast 3. Ja, jeg gjør ternekast 3. Det var noe midt på 3. Det var ikke noe spesielt. Det var litt kjedelig. Ja, litt tann, men absolutt et bra alternativ til vanlig pizza, sånn. Så den her er jeg skikkelig, skikkelig spent på. Fordi ja. Jeg elsker ikke leverpostei, men jeg får meg ikke til å spise det. Fordi jeg syller deg i kjøtt. Så jeg mister helt smaken på det. Men jeg savner liksom postei. Så denne grønnsaksposteien har jeg stor, stor tro på. Det med kikkerter, gulrot og brokkoli. Som vil si at egentlig så tåler den ikke med min lavfutte. Men det driter vi akkurat nå. Nå skal det testes. Nå skal det testes. Og jeg har spist masse leverpostei i min oppvekst. Så jeg er absolutt ekspert på området. Jeg har vært og hentet litt brødskjøver. Jeg likte den. Ternekast 5. Ja. Du har den digge konsistensen. Det smaker godt. Det er masse, masse smak. Ja. Det likte jeg. Det er postei... postei... Nå er det sånn... Konsistens? Ja. Postei konsistens, men det smaker annerledes. Jeg likte den. Smaker sunnere. Ja, men det er mye smak. Ja. Men det liker jeg. Det er skikkelig, ja. Grønnsak, postei. Og godt. Ja, hva gir du? Det må bli en tenner, for yeah. Det er klart å lage postei i konsistensen, så det er bra. Veldig godt alternativ, synes jeg. Den skal vi spise opp. Jeg tenker vi prøver en konkurrent. Den prøver ikke jeg, men nei. Du får prøve den. Rødbete, grov leverpostei. Med 30% rødbete. Den er jo litt mørkere. For meg så ser det bare ut som sånn blod, et eller annet. Hvis du spiser masse rødbeter og går på do etterpå, så er det lilla i doen etterpå, det er veldig kult. Deilig. Hvis du vil ha en sånn adventsfølelse, så må du spise mye rødbeter i adventstiden. Ja, hvis du er glad i rødbeter, så er den fin. Ja. Så kan jeg gi den 5 nummer. Oi! Hvem er best av den da? Personlig så velger jeg jo den. Ja. Men absolutt en bra nyhet, ja. La meg gi 5. Da tenker jeg at det er på tide med litt chips. Ja. Og mens vi er interessert i vegetarveiene, skal vi prøve veggie straws med havsalt. Ja. Ok. Så lager jeg potet fra andre grønnsaker. Min. Den fra min grønn. Oi. Ja. Det smaker jo, jeg kjenner ikke forskjellig. Hvorfor kaster jeg fra andre grønnsaker? Så grønnsakschips, det smaker akkurat som potet. Det er jo potet. Men det er jo tomat og andre ting også. Ja, tomat, men jeg tror ikke meg i rødbeter. Kjenner ikke det. Den var skikkelig god. Ja. 5. 5. Ja, du også? Ja, ja. Det har vært mye høyere ternekast i dag, dere. Høsten 2019, da leverer de på nyheter. Ja. Vi har fått beskjed om at pizzaen er klar. Yes. Og det vi skal teste er denne mandagspizza med grønnsaker. Ja, den er jeg spent på. Cherrytomater og 3 oste, og det er brokkoli, det er rødløk, det er paprika. Så det er veldig frisk og god. Og jeg kan jo si at dette er noe jeg savner, fordi jeg synes egentlig grandiosa er veldig digg, men jeg er ikke så glad i kjøtt, og den med bare ost er veldig kjedelig. Så her er det, dette har jeg forhåpninger til. Boom shakalaka, boom shakalaka.
Kose. Ja. Pizza! Pizza. Den ser deilig ut. Oi, jeg fikk boblestemme. Ja. Det er gøy. Ja, den ser deilig ut. Den lukter godt. Masse friske grønnsaker. Grønnsaker blir så farlig når det er vannet. Ja. Blomster selv, altså. Ja. Det var en paradise-utdannelse. Ja. Det som å spise Grandiosa, som god, var at de hadde kuttet kjøttet og gitt på masse digg grønnsaker. Så det var godt. Skulle jeg kjøpt den? Jeg kunne kjøpt den. Eller hadde jeg kjøpt den? Ja, det har noe. Sterk 4 i det. Ja, den får sterk 4, men ja. Den når ikke 1,5. Nei. Men... Du ser vel den uten. Ja, jeg ser den. Da tenker jeg at vi prøver litt brødmat igjen. Denne her er... Dette er en av de sprekeste nyheterne som har kommet, egentlig. Det er jeg skeptisk til, da. Som er gambling. De gambler med Norges nasjonalskatt, brunosten. Og så slenger de inn lakris. Jeg elsker lakris, men... Og vi er motsatte. Eller du er jo glad i brunost, da. Jeg elsker brunost, men jeg er ikke så glad i lakris. Jeg spiste meg lei av det der på lei. Jeg spiste meg lei på det da jeg var liten. Ja. Hva det skulle si. Ja, jeg er redd. Det er noe i meg som liker det, og så er det noe i meg som synes det er litt mindfuck. Det var ikke en god lakrissmak heller. Det minnte meg litt om den der lille sorte lakrissgreia som jeg gått i. Kick? Kick, ja. Nei. Jo. Ah, helt klart. Nei. Nei, den likte jeg ikke. Jeg kan internkast med en gang, er du klar? Ja, en. Åja, du er en. To. Det var ikke like som de sandwich bites. De var grøy som meg. Den var ikke særlig god. Nei. Men jeg kan se for meg at de som liker den, de elsker den og bare internkast 6. Ja, ja. Fordi jeg føler at det er en sånn elsker eller hat greie. Ja, det er elsker hat. Og så sier jeg 3 selv. Men jeg tror folk enten gir, jeg tror det er mye 1 eller 6. Nei, det blir 2. Men jeg synes ikke jeg var så ille som jeg hadde trodd. Nei, ikke heller faktisk. Jeg var forberedt på 1. For jeg var forberedt på 1. Men da ble jeg litt positivt overrasket og uansett nesten. Dette Pringles Rice Fusion Malaysian Red Curry Flavor. Sånn det er Asian style på Pringlesen. Jeg synes det er veldig snestig ut. Og jeg liker jo ikke noen glad i asiatisk mat. Vi er veldig glad i indisk da. Ja, men ikke sånn type sånn... Det lukter... Lukter det godt? Det lukter sånn asiatisk restaurant. Det gjør det. Ja. Det var bedre enn forventet. Ja. Men ikke, fortsatt ikke når jeg kommer til 20. Hva? Nei, det kommer ikke til å kjøpe, men jeg kjøper ikke Pringles. Nei, jeg kjøper etter. Men for dere Pringles-fans, så er det jo nytt og spennende. Ja. Absolutt, det er verdt å prøve. Jeg kommer nok ikke til å kjøpe den selv, men jeg skal faktisk gi den 4. Fordi jeg synes det var overraskende godt, og det smaker curry. Ja, fin er det også. Ja. Da har vi to ting igjen. Den neste siste er yoghurt. En kaldgrøt laget av ekte gresk yoghurt. Fettfri, proteinkilde og glutenfri. Det var godt. Yoghurt, var det det? Det var dødsko. Ja. Synøve yoghurt. Jeg klinket den med 5. Ja, jeg er helt enig. Den var veldig god. Ja, det er chip nuts, sweet red paprika. I stedet så tar jeg en fulle av den her. Åh, de er farlige. Hvis du er glad i chilinøtter, så smaker den nesten akkurat samme. Men det var egentlig chilinøtter. Så jeg føler ikke det er nyhet. Jeg er i 3. Det jeg føler det finnes allerede. Jeg skjønner ikke hva som er nytt. Det er red paprika. Ja, men det er jo litt sånn i chilinøtter. Samme pulver. En 3, men det var godt. Det var som å spise chili, vet du. Ok, Andrea, da er det på tide å velge våre topp 3. Så da tenker jeg at jeg skal begynne først. Ok. Med min 3. plass. Ja. Og 3. plassen min, den må gå til... Det er jo en skikkelig bra nyhet av å klare å lage postei for vegetarianere. Og veganere, nei. Nei, det vet jeg ikke. Nei, det er i hvert fall for vegetarianer. Så den likte jeg veldig godt, og den kommer vi nok til å kjøpe av og til. Når vi får lyst til å overleve på steg. Så den tar
bronsen. Skjøll. Det er vanskelig å være mye bra I denne runden. Veldig bra runde. Masse god mat. Men jeg må nok falle på... Segmen. De får sølv. Ja. Så ler du. Ja. Ja, men det var det. Kjenn deg lukta da. Ja, vet. Og nummer 1 jeg ikke noe bryr på. Melksjokolade med pepperkake. Slutt å le! Jeg skulle jo si hva som var gøy! Hva da? Da du hører at du skulle si at jeg har akkurat samme rekkefølge som deg! Nei, har du det? Utrolig! Jeg tror du Ja, det derfor jeg holdt på å le meg ihjel, men jeg så jo at du valgte akkurat det samme som meg. Ja, helt samme rekkefølge. Men hei, var det det du akkurat det du hadde tenkt? Ja, jeg hadde planlagt på forhånd. Yes. Seriøst, det topp 3, akkurat den rekkefølgen. Sykt. Ja, det derfor jeg sitter og ler deg, din tulling! Sitte og knise når jeg holder på med lista mi. Ja, det gøy! Ok, men takk for denne gang. Yes, vi skal nyte denne, alle disse tingene videre, vi. Vi skal bli så slapp med det. Så må dere huske å gi oss en tommel opp hvis dere likte videoen vår. Abonnere på kanalen vår. Det veldig viktig. Og hvis dere trykker på den lille bjella, så får dere varsel når vi legger ut nye videoer. Ja. Så dere ikke går glipp av noe. Abonner, bjelle. Snart kommer det en YouTube giveaway. Takk. Så, snakkes vi I neste video. Ha det! Hei da!